grunnen til at jeg her, det ikke for å snakke om Vestlandet, det for å snakke om Ludvigsens paradis. For jeg har, jeg med I et barneprogram som går på P1, et radioprogram for barn. Og hver tirsdag så har jeg noe som heter Ludvigsens paradis, som et sånn program hvor barn skal sende inn vitser og tegninger og sånt. Her har de tegnet, en som tegner hvordan det ser ut I Ludvigsens paradis. Ja. Sitter jeg her, sant, og teknikeren der, så sitter englene oppe på telefonstolpene og trådene bortover her, og flakser med vingene, og så sånn underavdeling under her, da. Og der sender vi de vitsene som ikke passer det der for barn, da. Men vi leser dem jo først, selvfølgelig. Så jeg har en del vitser her, jeg tenkte jeg skulle, jeg har noen tusen. Ja. Nå kommer vi siste uka. Men jeg kan lese noen, for det så koselig med sånne vitser som barn finner på selv. Ja. Har du lyst til å høre den? Ja, da. Ja, du betalt for å høre på det. Ja, det for honorar og greier. Ja, for her en Alette Amundsen I Musken. Jaha. Ja. Hun har sendt inn her, den tror jeg hun har funnet på selv. Jeg skal lese den ordrett sånn som det står her. Det var en gang to gutter som skulle gå og lete etter hunden deres. Da møtte de hunden og sa, hjelp oss å lete etter hunden. Ja, hva vet du? Og så her en annen etter. Jeg skal lese noe flere. Fra Lisbeth Ulshals. Hvorfor du så hjulbeint? Jo, I det ene kneet har jeg vann, og I det andre har jeg vannskrekk. Ja, ja. Det bra. Det en type. Kan ikke lese alle her da, for det så mange voksne her. Ja. Men her denne koselige fra Lene Olsen. Det to ord, det en lærer som sier det her til elevene. Det to ord jeg vil at dere skal slutte å bruke sin. Det ene dødskult, og det andre pyton. Og ja, sier elevene. Hvilke ord det? Her er en til Ludvigsen, her kjenner jeg en vits. Har du hørt om svensken som strøk til urinprøven? Men om jeg får lov til å ta en tankevekker til slutt. Ja. Ja. For det her jeg helt sikker på at Bente Urfjell har funnet på helt selv. Og den krever litt intelligens. Så nå må jeg skjerpe dere. Følg med. Du også. Ja. Oi. Ha bort! Hold handa di for deg selv. Ja. Har du hørt om Toril Toril? Med bindestrekk. Ja. Har du hørt om Toril Toril? Hun som satt på en benk I parken. Så kom det en mann bort til henne og sa, ta av deg buksa, Toril Toril. Og da tenkte Toril Toril at, det gjorde jo ikke noe, for den buksa passer jo ikke til han likevel. Thank you.